Drømmer du om å bo nytt, fint, moderne og praktisk? Da har vi nå et gullkorn på lager, sentralt i Kristiansund. I Skov Bruns gate 1 selges det nå en nydelig toromsleilighet i tredje etasje med heis, balkong og egen garasjeplass. Her bor man midt i hjertet av Kristiansund, og innendørs finner vi en lys og fin stue med skyvedør ut til balkongen. Det er også plass til et spisebord ved kjøkkenet som ligger i åpen løsning. Det kan by på kitchenboard over benken og integrerte kvalitetshvitevarer fra Miele. Badet er lekkert og flyslagt med varmekabler i gulvet, dusjkabinett og vaskemaskin og tørketrommel fra Miele med følge i handelen. Soverommet er stort og praktisk med eget garderobeskap. Det er også en kjekk innvendig bod i tilknytning til gangen. I kjeller er det ekstra garasjeplass i det felles parkeringsanlegget, samt en ekstra utvendig bod for lagring. Nyt det gode og enkle liv i sentrum med egen balkong, tilgang til en trivelig vestvendt fellesterrasse, og ikke minst gangavstand til alle byens fasiliteter. Vil du ha visning eller mer informasjon om leiligheten? Ta kontakt med Espen Bugge-Larsen på 981 65 000 eller espen@viseendom.no.